Ja, hola amigos. Ja, her er det på mange måter dagen før dagen. I morgen starter karnevalet. Det starter ikke så veldig aktivt i morgen, men det starter litt. Og så er det jo på lørdag og søndag at de store tingene skal skje da. Ja, akkurat sånn som det ser ut nå, så kan det bli veldig greit. Det er god temperatur. Det er 14 grader, og det skal bli 2 grader varmere i morgen. Og det skal bli 2 grader varmere enn det i overmorgen, og det skal stige faktisk med 2 grader hver eneste dag fremover. Og ut i neste uke så passerer vi langt over 20 grader. Hvis prognosene holder da. Det er bare synd at ikke det gode varme været kommer før karnevalet. Men det ser ut å bli bedre i år enn i fjor. I fjor var det veldig kaldt. Ja. I morgen så skal vi altså på alle dager på en sånn Sharingota-konsert. Den kommer til å bli lagt ut på Facebook og på YouTube og ymse plasser. Så bare følg med. Det er litt dumt at det er en konflikt med FlixLab-videoene mine og Facebook for tiden. Det er ikke bare mine FlixLab-videoer, det er et eller annet galt der. Det gjør at FlixLab-videoene de viser ikke på Facebook, de blir faktisk eliminerte av en eller annen rar årsak. De blir sikkert ordnet på. Nei, vi har en fin dag. Det har vi tenkt å fortsette med å ha. Jeg tror ikke det blir karaoke i kveld. Kanskje. Nei, jeg tror ikke. Jeg tror det blir i morgen. Karaoke etter den Sharingota-konserten på alle dager. Det er sikkert sånn det blir. Vi får se. Her trenger vi ikke tenke så langsiktig som du trenger i Norge, hvor du har rød-grønn ledelse. Nei, det er bedre her. Ha det godt, vi snakkes.